Jeg heter Kine Lund og har studert matematikk og statistikk ved Universitetet i Oslo UiO. Nå jobber jeg som gruppeleder ved Ceres. Ja, da har det jo gått en uke til. Hvordan går det med de faktaboksene egentlig? Vi har kommet ganske mye lenger siden sist. Jeg har konkret jobbet med publiseringsinformasjon. Jeg har både faglige og administrerende oppgaver som leder for programmererne våre. I tillegg er jeg koordinator for alle Ceres-prosjektene. Ceres skal bidra til digitalisering, standardisering og effektivisering av forskning og studieadministrative prosesser. Vi leverer webapplikasjoner som brukes av studenter og ansatte ved universitetene og høyskolene, som for eksempel studentweb. Ceres er med helt fra du søker til høyere utdanning til du skal publisere forskningen din. Jeg heter Daniel Saxe og er fysiker med doktorgrad. Jeg sitter ofte mye foran PC-en og programmerer, men jobben er også veldig sosial. Hos Ceres jobber jeg som systemutvikler i et stort og viktig prosjekt som heter Kristin. Kristin er en nasjonal database hvor forskere registrerer sine publikasjoner og prosjekter. Blant annet går jobben min ut på å gjøre Kristin lettere og mer attraktiv å bruke. Hei! Kan ikke du vise meg noe på tavla? Jeg lurer på noe angående de nye Kristin-dataene. Nå med en gang? Ja, takk! Kristin-prosjektet krever at man jobber svært tverrfaglig. Derfor er gruppene i Ceres satt sammen av folk med forskjellige fagbakgrunn. Målet med Kristin er at databasen blir et meget nyttig verktøy for myndigheter, institusjoner, forskere og allmennheten. Hos Ceres er det et utrolig godt faglig miljø. Ledelsen er veldig flinke til å satse på unge fagpersoner. Jeg tror vi klarer å gjøre ferdig de fleste faktaboksene til neste demo. Det høres kjempebra ut. Hvilke faktabokser er det som gjenstår da eventuelt? De gode løsningene krever at vi jobber tett sammen i team. IT-bransjen har et stort behov for programmerere av alle slag. Programmering er ikke noe problem hvis du har god logisk sans. Jeg syns jo egentlig det er kjempebra framdrift på alle sakene. Flott. Den lykkefølelsen du får når programmet ditt endelig kompilerer feilfritt, den unner jeg alle å få oppleve.